speaking on behalf of the entire union. Your gas and oil production will be restarted. The Russian government has kindly agreed to assist Norway. Men når skal jeg trekke disse ut av landet? Nei, vi får jo ikke hjelp! USA kommer jo ikke til å løfte en finger. Det er derfor de gikk ut av NATO. Vi er helt alene. I can pay as though I had booked the whole restaurant. Det finnes folk der ute som kommer til å se på deg som en profitør. Du er den eneste de har sluppet inn på seg. Jobber du for russerne? De krysser grensen til fots. Det er mange som ikke lenger gidder å sette og se på at russerne tar over landet vårt. Med den etterretningen russerne har i landet vårt nå, så skal ikke noen tenke ordet mobilisering. Jeg tror det finnes folk som er villige til å offre noe for landet sitt. Vi har kanskje en statsminister som slekker russerne langt opp etter ryggen, men vi har et forsvar som definitivt ikke gjør det. I told you specifically not to provoke the Russians. Yes, things have changed now. We have it.